Anvendt statistikk. Appendix B, kombinatorikk. I denne videoen her så skal vi se på tilfellet med tilbakelegging og uordnet. Det vil si at rekkefølgen ikke betyr noe. Og i det tilfellet så er antall kombinasjoner vi da kan få gitt ved. Denne formelen her, der altså K er antall trekk som vi har, og Nils er da antall kuler som vi har totalt i urna, i dette tilfellet lille m. Så la oss starte bare med å formulere setninga i det tilfellet med uordnet trekning med tilbakelegging. Da har vi totalt antall mulige trekk da, eller sagt på en annen måte, antall mulige kombinasjoner, er da gitt ved denne formelen her, som er altså da det samme som, så er det samme som binomialkoeffisienten, sånn som dette, som vi også kunne ha skrevet sånn som dette her, CK, og så N pluss K minus 1, sånn som dette her. Så det er binomialkoeffisienten, som vi også har sett på i en annen video, men med et annet argument. Det er litt vanskelig å representere trekka i dette tilfellet her, fordi at vi har uordnet trekk, altså at rekkefølgen ikke betyr noe. Det betyr at trekkene ikke kan representeres ved et k-tuppel. I tillegg så kan repeterte elementer forekomme, altså vi kan trekke samme elementet flere ganger. Det betyr at trekkene kan ikke representeres en mengde. Og hvorfor kan de ikke det? Jo, la oss se på et eksempel med 10 kuler fra en urne, og la oss si at vi trekker 7 trekk. Det betyr at ett trekk kan for eksempel være noe sånt, og her ser vi at vi har en 6-er der og en 6-er der, og vi har en 3-er der og en 3-er der, og vi har faktisk en 4-er der og en 4-er der. Så det betyr, det er at dette her er jo, når vi har to av noe, så behelder vi bare altså den ene, og da ser du at dette her er lik dette der nå. Og av den grunn så er heller ikke, og det er også begrunnelsen for, at vi heller ikke kan bruke mengde som representerer de mulige trekka i den situasjonen vi nå er i. Så her ser vi at kardinaliteten er lik 4, men det er åpenbart at det er flere kombinasjoner man kan trekke her. Om vi har da 10 kuler i urne og skal trekke 7, så er det mer enn 4 kombinasjoner. Så det her gikk ikke an å representere, og tilsvarende for n-tupla der rekkefølgen det betyr noe, og det er jo ikke relevant for oss siden vi er i den motsatte situasjonen. Så derfor så er den her litt mindre rett frem enn de andre, for at vi har ikke et maskineri som håndterer representering av trekka. La oss ta et eksempel på en urne. Og vi da trekker kula fra urna. Vi har som tidligere uavhengige kula og identiske kula. Vi har altså et uniformt utfallsrom med like store kuler, og derfor så er vi da i en urnesituasjon, som sagt. Og den situasjonen vi ser på er da at rekkefølgen ikke er viktig, altså at det er uordnet, og at vi har med tilbakelegging. Så det betyr at av den grunn så vet vi at vi har denne formelen, altså på grunn av det her, så vet vi at det er den formelen vi da bruker. Sånn som vi nevnte i det læresetningen ovenfor. Så i dette eksempelet her så gjør vi ikke noe sånn stor begrunnelse, vi skal bare vise hvordan det fungerer veldig overfladisk uten å kunne gå alt for djupt i detaljer. Vi har da 10 kuler, og vi trekker 3 stykker sånn som vi har gjort i de tidligere tilfellene. Så hvor mange forskjellige valg har vi? Hvor mange forskjellige kombinasjoner har vi? Svar? Jo, vi ser da på en urne, og vi trekker da 3 trekk. Og det vi gjør faktisk er følgende. Så en sånn workaround vi har, som har litt flere detaljer, men jeg skal fortelle dere veldig kort de hovedingrediensene i hvordan du kommer frem til den formelen her. Vi legger til faktisk i dette tilfellet k minus 1, og k da er jo lik 3, så k minus 1 er da 3 minus 1, som er 2 ekstra kuler, som vi legger ned i urna her nå. Så det her er kule 1 og kule 2. Så k minus 1 er da 2 ekstra kuler her, siden k er lik 3. Så fra å være 10 kuler, så får vi plutselig da 12 kuler. Det var det ene trikset. Det
andre trikset er at vi etter at vi har gjort det, så behandler vi situasjonen som om det var uten tilbakelegging, på tross av at vi har med tilbakelegging. Og det er litt mer detaljer rundt her, men ved å gjøre disse to triksene her, så kan vi da se at i det første trekket så har vi 12 valg, og så har vi 11 valg, og så har vi 10 valg. For da vi putter to ekstra kuler ned, slik at vi har 12 kuler. Og så behandler vi det som om det var uten tilbakelegging. Og derfor så kan vi bruke den andre formelen som vi hadde, altså biominalkoeffisienten, som vi hadde i en tidligere video, men med et annet argument. Altså, i stedet for 10 kuler, så har vi da altså 12 kuler. Med andre ord, vi bruker altså da den formelen der, og setter den inn dit nå. Først formelen med bokstaver, og så setter vi inn tallene, for da vet vi at n her er lik 10, k er lik 3, og det betyr at Nils pluss Christian minus 1, det er da 10 pluss 3 minus 1, og det er lik 12. Så da har vi 12 kuler, vi har altså en 12-kulers urne, og så som sagt da, så behandler vi den som om den var uten tilbakelegging, og da har vi fortsatt tre trekk. Sett inn den her, jeg tar med den her nå bare for illustreringen sin del, selv om vi ikke har med det mellomledet her til vanlig, for dette bruker vi GeoGebra eller Excel eller en kalkulator. Og når vi gjør det, så får vi 220 valg. Så det som er viktig her, det er da at, å greie å analysere hvilken situasjon vi er i, og den læringsmessige takeawayen er de to triksene som vi nevnte foran. Altså vi legger til k minus 1, i dette tilfellet to kuler ekstra, og behandler det som om det var uten tilbakelegging, så vi kan bruke da biominalkoeffisienten. Og som sagt, grunnen til at vi må gjøre de triksene der nå, er fordi at vi greier ikke å representere valgene våre ved hjelp av det maskineriet vi har med tuppel og mengder. La oss ta et annet eksempel, hentet fra Yatzy. Og der har vi terninger som vi har 6 øyne, så de terningene vi har her, de har da 6 øyne sånn som de bruker å ha. Og da er spørsmålet, hvor mange kombinasjoner i Yatzy har vi når vi kaster 5 terninger i første kast? Altså vi tar da første kast, ett kast. Og vi har da 5 terninger her. Hvor mange kombinasjoner har vi da? Svar? Jo, vi antar at terningene er uavhengige. Det betyr at vi har uniformt utfallsrom. Det betyr jo her nå at vi har altså urnemodellen som vi kan bruke. Rekkefølgen er ikke viktig, men vi har med tilbakelegging. Så det betyr at da er vi i den situasjonen som tilsvarer at vi skal ha så mange kombinasjoner og bruke denne formelen. Så dette er bare et eksempel på hvordan vi bruker formelen. Vi går ikke i dybden på denne formelen her nå. Det bare viser hvordan vi skal gjøre det i praksis når vi skal regne på og svare på spørsmål av den typen her. Så betyr det at vi da har n lik 6 muligheter her nå. Og vi tar da vi har da kastet 5 terninger. Så det betyr at vi har 6 muligheter og 5 trekk i urna. Eller 5 kuler i urna, 6 kuler i urna og 5 valg. Så da bruker vi formel, skriver opp først bokstaven, så setter vi inn da, for den n vår er jo da lik 6, k'en er lik 5, og så k'en er der fortsatt lik minus 5. Sett det her, og det er det samme da, vi slår sammen den der, den er lik 10, så da er det biominalkoeffisienten 10, 7, 5, og setter inn og får 252 i dette tilfellet. Så det betyr at vi har 252 kombinasjoner i Yatzy når vi kaster 5 terninger. Da er det 252 muligheter, 252 valg, 252 kombinasjoner. Så igjen da, det eksempelet her er bare hvordan vi bruker formelen i praksis, uten å gå i dybden på teorien. Så da oppsummerer vi videoen. Det vi har sett på i den fjerde og siste situasjonen er med tilbakelegging og uordnet. Det betyr at rekkefølgen ikke er viktig. Og i det tilfellet så bruker vi den formelen her. Og husk det, dette er jo ingenting annet enn biominalkoeffisienten, sånn som vi hadde også i det tilfellet her nå. Bare at her har vi et annet argument her nå, et litt større argument. Altså, og trikset var da som sagt, det var som om vi putta k
K-1 ekstra kula nede i urna, og behandlet det som om det var uten tilbakelegging. Så da bruker vi den biomonalkoeffisienten faktisk i to tilfeller, men med forskjellige argumenter.